Hjertelig velkommen til Rød Løper. Vi har... Safe å ta den, for jeg så det var noen som kritiserte inngangen vår i kommentarfeltet. Ja, vi var kritiske i den selv. Ja, så absolutt. Så den tar vi. Vi lovte dere en vanlig inngang, nå fikk dere det. Mm-hmm. Og for en uke vi har hatt. Altså, den uken her har vært et eventyr, kan man si det. Det har vært en annerledes uke. Og det er rart å si, for det har vært et annerledes halvår nå, hvor det har vært utfordrende og begrenset kontakt med kjendiser. Men denne uka her har vi ikke hatt den utfordringen. Nei, vi har fått inn masse folk på huset her. Det har vi. Skal vi starte med førstemann? Førstemann, hvem var det igjen? Det har vært mange. Det tror jeg var Nick Strand og Mio. Stemmer det. Riktig. Mikkel Kristiansen og Nick Strand, som har gitt ut ny låt. Vi kan jo starte der først. Det er en kul låt og alt det der, med en vietnamesisk starboy som heter Hoa Prux. Kul og laidback og chill guttegjeng. Men altså, de som trodde at Broiler var oppløst, det stemmer ikke. For Mikkel Kristiansen gjør bare litt sånn side business med Nick Strand. Han skal fortsatt lage musikk med Auke. Simen Auke. Det kommer ny musikk om, ja, ganske snart, så da vet du det. Vi har også møtt Even Kvam. Eller Supermann, som du kaller han. Åh, jeg gjør det? Mm. Ja, ok. Supermann Even Kvam. Ja. Han har vi møtt. Han har jo også sluppet låt, Fitteglis. Han snakket du med? Han snakket jeg med. En interessant type. Man må jo ta han for det han er. Ja. Og ta han med en klype salt. Gjør du det? Jeg gjør det. Ja. For jeg vet at han, jeg tror ikke han er så tøff som han fremstår. Nei, var han det da? Du som møtte han? Han var litt mykere denne gangen her. Jeg vet ikke hvorfor, om han har blitt liksom litt mer seriøs og sånn. Men han slenger jo ut noen kommentarer, men han har blitt litt mykere. Ja, så nå går han all in på musikken. Jeg ser rett igjennom deg, Even. Mm. Ja. Nå skal han bli artist, hiphop-artist, ser han. Non-stop music. Yes. Eneste reality-deltagerne, eller som er koblet til det startet der. Trykk det! Vi har også vært hjemme hos pilotfrue. Det har vi, eller ikke vi to, men ikke en kollega av oss. Også i Rød Løper, vi har møtt pilotfru også en uke. Vært hjemme hos henne på Volden. Ja, det er ikke et dumt hus å besøke, tror jeg. Den er ikke dum. Hun har jo da valgt å ikke være med på bloggeren lenger. Hun har lagt ned bloggen i det hele tatt. Så nå er det bare Insta som gjelder, og det... Insta og kids og det som er. Ja. Craigle. To barn. Ja, det har vært litt barneprat. Det har vært mye barneprat. Mm. Helene Hima holdt jeg på å si. Ikke Helene Hima, men Elin Bergus. Ja. En annen reality legend. Det har vært mye barn i monitor. Det har vært mye barn i monitor, og to stykker som ikke er barn, men som vi også har møtt. De er faktisk ikke barn lenger, Markus og Martinez. Ja, det er helt utrolig at de ikke er barn lenger, fordi jeg klarer ikke å se på de som noe annet enn 8 år med den høye sveisen. Det er så uvant. Jeg vet det, men det var overraskende gøy å treffe dem. Ja. Vi bonda jo fordi vi elsker fotball, alle tre, så vi snakket egentlig mest om det. Jeg hadde slitt der. Ja, kanskje ikke like interessert. Nei. Men de er kjempehyggelige, små, unge, høflige karer. Bor fortsatt hjemme. Ingen planer om å flytte derfra enda. Det er ikke den, nei, trives, nei. Fordi de er jo så mye ute og farte og sånn, utenom korona, ikke sant? Så de lever livet. Ja. Så de elsker å komme hjem til mammas lasagne, eller det som ikke er mammas lasagne, men som er pappas. Det er pappa som lager mat. Det er fatteren som lager mat, ja. Fatteren lager mat. Så det var også veldig hyggelig. Også de er ute med ny musikk. Det er bare musikk og musikk og musikk, og baby og baby og baby. Gi meg en tone, en slags høy musikal, da, som du kan dra oss inn på første innslag med. Musikal? Ja, siden vi er musikalske her, gi meg en høy tone. Var det bra? I den nye TV-serien til Isabel Rad så blir vi jo bedre kjent med henne, og hun åpner seg også opp om ting som ikke alltid er så lett. Og det her vi skal se nå, det er sterkt. Se på dette. Det som var vanskelig å spille inn var jo definitivt liksom når jeg fortalte om oppveksten min og sånt. Pluss at det ble jo veldig, veldig sårt da. Fordi at vi reiste jo hjem til hjembyen og bygde der alt skjedde og sånt. Her bodde mamma, og jeg måtte bilde. Det var jo alltid hun vi stakk av til hvis det var vanskelig hjemme. Jeg husker liksom det var en vinternatt faktisk. Det var midt på natt og onklene våre kom. Og det var full kaos hjemme, og ingen brydde seg engang om meg og Jasmin. Vi stod liksom bare der i hjørnet og fikk med oss alt. Og det var jo vold, og det var blod, og det var liksom, gudene vet hva. Mamma, de hadde jo gitt deg så mange sjanser. Ja, de gir meg, men jeg klarte ikke det. Ja, så hva skal det gå ut over oss da? Vi er jo barn. Og vi visste jo at selv om du sa at du hadde skilt deg, så var han fortsatt der hele tiden. Så vi visste at hadde vi kommet tilbake, mamma, så hadde vi fortsatt blitt slått av han hver dag. Og det er jo ting som egentlig er veldig sånn privat bare for familien. Det var veldig vanskelig. Hva synes familien om det da? Storesøsteren min er jo ikke så glad i rampelyset. Hun synes jo aldri på mine kanaler og sånt, for hun synes ikke det er gøy. Men akkurat det her, at vi skulle tilbake til randarbeid og alt skjedde, vi har jo ikke vært der sammen med tre siden vi var små og alt hendte, liksom. Magnus Devold er en blid og glad fyr.
Ja, absolutt. Det blir ikke feil å si det. Nei. Men så det en oppgave han får i den siste sesongen av Kongen befaler, som gjør at vi får se en helt ny side av vår mann. Og dette gjør de andre deltakerne ordentlig bekymret. Se på det. Vi skulle ta en ting, gjøre den lenger uten å legge til noe. Og det var en av de gangene hvor jeg følte meg som et geni. For da tok jeg bare en rulle med teip, og så bare dro jeg den helt ut. Så den ble over 30 meter, og tenkte, hvis jeg skal vinne en oppgave, så det i hvert fall den. Dette går greit. 16 minutter igjen. Håper jeg rekker det. Selv Magnus, verdens snilleste fyr, ble jo sur. Ja, han ble. Han fikk minuspoeng. Ja. Og så skjer det at Atle sier at det du da har gjort er jo å ta av all teipen så den endte opp med å bli 8 centimeter den lille rullen som i midten. Så du har rett og slett gjort noe mindre. Og da svartna det inni hodet. Jeg ble så sint. Hvis du ser ekstra nøye på Magnus der, så blir han sint på ekte. Ja, jeg vet at dette kommer du aldri til å forstå. Etterpå så måtte alle bak og si sånn, går det bra? Jeg fikk minus 1 poeng. Ikke forstått oppgave. Han den første kongen befaler-historien som har fått minuspoeng. Det forferdelig. Jeg skal aldri gjøre dette her igjen. Da vi møtte høstens Paradise-deltakere for noen måneder tilbake, så spurte vi de hva de gruer seg mest til å se på TV. Ja, og en gjenganger i svaret her var en viss pole dance session som skjedde under Mr. and Mrs. Paradise-konkurransen. Merkelig det der. Se på dette. Oh my god, jeg gruer meg, altså. Og vi hadde egentlig et veldig bra show. Jeg synes det var dritbra. Men så var det liksom noen ting han skulle gjøre da, så han skulle dra meg i hår og liksom slå meg med en sånn skjorte. Og alt det gjorde han veldig hardt, sikkert bare fordi det var liksom skjedde der og da, fikk han litt adrenalin. Og det så jo ut som domestic violence. Og det var sånn, jeg holdt på å tryne liksom av hele scenen. Okay. Det er så flaut. Kan du bare kutte bort det, please? Jeg gruer meg til å se hvordan det ser ut på TV. Fy faen. Mye tømming og grinding og mye hud. Mye hud. Mye, kanskje litt for hets. Jeg føler at jeg tråkker på tæren til alle som har poledanset ever i sitt liv når jeg sier at jeg var poledance. Underholdende er det sikkert. Jeg tror det kommer til å holde for meg å se det en gang, så kommer jeg nok aldri til å ville se det igjen. Caroline Sofie Antonsen gjorde inntrykk da hun var med på Paradise Hotel i 2018. Ja, det kan du trygt si. Noen av de bildene der har gravert seg på hjernen. Husker det. Mm-hmm. Men nå sier hun at hun har roet seg ganske kraftig ned, og hun skal faktisk bli mamma. Det er veldig koselig. Se på dette. Da vi fant ut at jeg var gravid, så jeg ble kjempesjokkert, og det tror jeg han ble også. Det var jo ikke planlagt i det hele tatt, men vi var i en, ja, uten å fortelle for mye om akkurat det, vi var i en litt rar situasjon som gjorde at vi bare måtte tenke positivt og gjøre det beste vi kan. Jeg vet jo at dette kommer til å gå helt fint. Etter at jeg var med på Paradise Hotel, så vil jeg si at jeg har roet meg ganske kraftig ned. Det er kanskje ikke så vanskelig. Jeg tror egentlig bare det er fordi jeg har andre interesser nå. Jeg har nye venner, jeg har fått kjæreste, og vi bor sammen. Apropos baby daddy, han heter Joachim Bjugn. Han er en kjempeærlig fyr, og vi har det veldig fint sammen. Og jeg vet at han kommer til å bli en fin far. I sjekkeserien Singletown er et av premissene for deltakerne som er med og har skilt lag at de ikke får lov til å se hverandre at all under innspillingen. Ja, dette trolig for at de skal få kjenne ekstra på denne lengselen og usikkerheten som bare brer seg. Men da to av deltakerne prøvde å tøye denne strikken litt, så ble det bråk. Det var en gang vi klarte å se hverandre. Ja, fordi at meg og han Emir, vi hang oss utenfor gjæret, og vi skrek... Vi skrek det høyeste vi kunne for å få kontakt med de andre. Og da så vi sånn, et lite sekund så vi et glimt av hverandre, og det var alt. Nei! Ja, så bare jeg følte at hun gjorde det sånn, så gjorde jeg sånn jeg også da. Det beste som kunne ha skjedd var dette her. Det hjalp veldig mye, ja. Men det er jo ikke lov. Nei, men, det er... vi fikk jo veldig streng beskjed, veldig streng. Ja, fikk dere kjeft da? Fikk... Veldig mye kjeft. Altså, de sa til meg, hvis du gjør det igjen, du blir kastet ut. Oi. Med en gang. De var rasende, det var liksom sånn, det står i kontrakten, det er ikke greit å kontakte de andre. Ja, og hvis vi gjør noe som ikke er greit, så selvfølgelig skal de ta tak i det, så ja. Det er jo fint forståelig. Du skjønte alvor i det? Ja, det skjedde aldri igjen. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Mm. Det er et sabla godt spørsmål. Ja, for det, egentlig er det jo... Ingenting som skjer nå. Vi har snakket så mye om det på kontoret denne uka her, at det er en kjedelig høst i vente. Er det det? Ja, det er jo det. Det er jo ingenting. Ja, det er trist og alt det greiene der, men vi må likevel være her og
lyse opp litt og fortelle at alt er ikke vondt, alt blir bra. Alt blir bra, men jeg føler at man må være flinke fremover til å være litt mer kreative, ikke sant? Ja. Finne på ting. Male. Male. Få et nytt talent. Fordi... Ta på hverandre. Nei, det er det man ikke får lukket. Nei, ikke, men i kohorten. Men I kohorten. Alle de kohortene man har. Innen de kohortene kan du ta på andre. Det er mange som har ekstremt mange kohorter. Ja, det er litt mange kohorter ut og går. Ja, tone de litt grann. Og ta på dine nærmeste. Dine nærmeste. Men, familie. Ja, jeg synes det. Men faktisk så begynner 71 grader nord vanlige edition straks. Og de prøver vi også å skape litt blest og bli litt mer som vanlige farmen. Jeg skal jo møte de deltakerne til uka, faktisk. Skal du det? Det skal jeg. Oi, hvem er det du gleder deg mest til å møte? Jeg skal innrømme at jeg har ikke satt meg så inn i det. Mario Riera er alltid gøy. Mario Riera, Helene Hima, tre første date-deltagere, eksen til Fie Laursen. Ja, for du har allerede satt deg inn i det. Absolutt. Eksen til Synnøve Skarbø, Per Øyvind. Det blir spennende. Ja. Hva skal du spørre dem om, da? Nei, jeg må jo spørre dem om litt hva som har skjedd der, da. Ja, vi har sittet på en veldig god sak som kommer ut på høsten. Ja. Omhandler Helene Hima sitt Exxon Beach, holdt jeg på å si. Vi har fått en inside. Det kommer når den tid kommer, og så får ditt intervju med deltakerne komme når den tid kommer. Yes. Vil du avslutte med noen kloke ord, eller? Lene er litt tilbake. Ikke ta på hverandre, som Jonas sier. Ikke dra på klubben. Kanskje litt. Ikke så veldig mye. Men koser helgen. Spis god mat. Ta vare på hverandre. Do you boo? Jeg blir her, jeg.